folkens, i dag så er jeg litt mer opplagt, eller man skulle egentlig ikke tro det, fordi vi skal spise frokost sånn innen klokka 10, og nå er klokka 9, og alle vi fire jentene skulle stå opp 8:30. Men det er så sinnssykt kaldt der inne, så man bare man våkner med en gang. Så nå så skal vi stikke og spise hotellfrokost, og jeg skal lage meg vafler. Egenstekte vafler. Altså, hallo. Ja. Bli med! Come on. Skal dere være med og spise frokost? Hei, Ellen! Å, Gud, for vakre barn. Oi, oi, oi. Frokosten har vært oppe i sånn 2 timer eller noe. Her kommer vi. Kvart over 9. Ja, ja. Jo, Kenneth sitter der. Thomas sitter der. Truls. Å, jeg ser deg, jeg ser deg. Bacon, ja. Selvfølgelig. Vi klarer meg ikke uten. Ja! Det er jo skikkelig spennende. Jeg har ikke plassen på tallerken, så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre dette. Det var siste hotellfrokosten vår. Ja. Det var veldig godt da. Jeg spiste jævlig mye, altså. Jeg spiste 2? Nei, jeg spiste en hel vaffel og masse eggrøre. Med masse sylte. Masse bacon, masse tomatbønner, masse av alt. Rett etter frokosten så skal vi på noe sånn, jeg vet ikke helt hva det her er, men det er i samme rommet som det var i går. Klokka er 9:45, og planen i dag er, det står at vi skal dra 2. Og så står det på planen at vi skal filme og så videre, så jeg vet ikke helt hva det betyr, men veldig spennende. Jeg er så jævlig kvalm, fordi jeg spiste så mye mat. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Og så kommer de foreldrene og bare, nei, vi skal skifte rom fordi vi har et bedre rom. Og så jeg bare, no. Og så måtte jeg legge alt opp i sånn, så hadde vi skikkelig dårlig tid, så nå ble hele systemet mitt og hele pakkesystemet mitt helt ødelagt. Daniel, nei, nå er det faktisk ikke så mye mer her. Jo, det er det. Kom inn her. Så der starter vi. Velkommen. Takk. Hei, hei, hei. Hei, hei. Der er det 2, der er det 1, der er det 1. Der er det 1, der er det 1, der er det 1. Dere kunne ikke. Nei. Men hvorfor har du ikke eventuelt sagt fra til resepsjonen om å få sånn mer drepe ting? Fordi for meg så er det ikke så stort problem. Mer gift? Nei, men det er ikke på mitt rom hvertfall. Her er det ikke en shit. Jo, det har vi ikke sett om. Hæ, det har ikke jeg sett? Det er kanskje på BH-en din, liksom. Det er ikke min, det er Camilla sin. Hei, Camilla. Det er sånn man sitter på do, så sitter jeg sånn med beina opp. Det er ikke farlig å få mer hjem, liksom. Nei. Gratis snacks på morgenen, sier man ikke nei til. Men nå skal jeg bæsje. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Ok, dere. Noe av det beste og mest satisfyingene jeg vet på YouTube, det er når det er veldig rotete på et rom, og så speeder man opp klippet mens personen rydder, og så ser man hvor jævlig bra det blir. Ok, først må vi ha et ganske rotete utgangspunkt. Dette er det jeg sitt, ikke mitt. Ok, are you guys ready? And go! Kjent på den bagen her. Jeg er veldig sikker på at den veier 15 kilo. Den her er så jævla tung. Det er helt sykt. Du må kjenne på den, Daniel. Okay. Ja. Åh, Gud. Ja, men den er tung. Så ser du for meg som er ganske svak. Den er tung. Ja. Pluss. En hel mango. Jeg kan godt ta, eller du kan spørre de andre, hvis ikke de vil ha, så kan jeg godt ta mangoen. Hei. Hei. Se, jeg har blitt inder, fordi jeg har fått sånn kvise midt foran i panna her, så jeg ser sånn sånn ling, ling, long, long. En ting som er deilig, det er å gå uten BH. Ja, jeg vet. Jeg skjønner ikke, jeg synes ikke det er så bra. Jeg liker å gå med BH. Det går uten BH hver dag, ja. Oi, oi, oi. Wow! Men puppene mine er så små, ikke sant, så det går greit. Det er ikke så mye jingle jingle. Ok. Catch. 3, 2, 1. No problema, señorita. Uno salsa, tequila, corazón, cerveza, muy bueno. Salsa, tequila, cerveza. Nej, men i alla dagar då. Yes, jeg fikk beslutten. Vet du hvor bussen kommer? Sikkert rett foran. Vi skal møte i resepsjonen for å ta noen bilder. Ja, for vi kommer derfra på fredag. Ja, men vi skal til resepsjonen nå. Run, bitch! Ja, du... There go, guys! Vi skal til resepsjonen nå for å ta noen bilder. Ja, ok.
55? Kanskje 55. Au! It's your boy. Or girl, I guess. Hei, jeg heter Ellen. Følg meg på alle sosiale medier og elsk meg. Sava! Den var tung. Hvor er Tina da? Jeg går, jeg kommer til å bruke så lang tid med å bære på denne her shitbaggen. Faen. Nå er vi i hvert fall på vei... helvete! Nå skal vi i hvert fall ta bilder. Vi skal ta et bilde foran resepsjonen. Før vi drar liksom sånn, hei da, takk for i dag, type bilde. Og så skal vi hjem. Den her baggen skjærer som faen i låret mitt. Dating. Helvete! Klokka er i hvert fall 13:55 nå, og vi skal stikke sånn 2. Så er det buss hjem, og nå kan jeg endelig nyte Camillas selskap, for jeg stakk jo faen meg nesten med en gang hun kom. Og så den baggen her. Ok, jeg må fikse på dette, det går ikke. Og det her skal liksom gå med i Oslo. Good luck, Chuck. Jeg har liksom teknikk på hvordan jeg skal få på en bag. Da gjør jeg sånn. Oi, nå er beinet mitt. Ok, det var ikke så jævla mye bedre denne stillingen her, men litt bedre. Jeg har i hvert fall hatt et sinnssykt bra opphold her. Det eneste negative som har vært her er... Hvor faen skal vi møtes der inne her? Det eneste som har vært negativt har vært all den mauren på badet. Ellers har det vært sinnssykt chill. Og folk er inne der. Ok. Faen, kortet mitt ligger jo igjen der på da. Gå hente igjen da. Faen, jeg må jo ha med meg kortet for å låse. Det kortet som vi brukte for å låse oss inn. Så det må jeg opphente nå. Shit, jeg vet faktisk ikke hvor det er igjen. Så det må jeg finne. Jeg håper ikke jeg må betale noen sånn bot eller noe, så jeg ikke finner det. Faen, vi må jo ha med oss kort, hæ? Det er ingen sin. Jeg har ikke plass, liksom. Ok, vi finner ut av det. Jeg må ha kortet mitt. Jeg tror det er mitt som ikke forsøker, fordi jeg tok et kort. Var det det som lå på bordet der? For det tror jeg er mitt. Men var det mitt? Vi hadde... Ja, mitt kort her. Det er så plass. Ja. Ha det bra. Ha det bra. Her kommer jeg 100 meter bak de andre. Trøndbaggen her er så jævlig tung. Jeg har tatt meg sånn 4 pauser. Bare opp til bussen. Å fy faen. Var det dyrt det? Nei. Jeg er ikke ond. Jo, dere er det. Det er så gøy å filme seg selv når man sover, for jeg sover sånn. I will go. Nei, hva heter det? Jeg vil... hva heter det igjen på payback? Payback is a bitch. Nei, jeg skal ta. Du er så smart i nå. Du er alltid de beste paybackene. Og så er du så flink til å gjennomføre det også. Det går fint å sove nå, lover. Alle satt og chillet i bussen, så plutselig så var det bare... Belte og kontrolls! Alle bare belte, belte, belte! Så nå er vi stoppet her. Nå kommer det på en fyr her som skal sjekke om jeg belte. Nå er vi fremme i hvert fall på Nydalen, og nå så skal vi bare spille inn litt av denne delen av en sånn tullemusikkvideo-ish ting som Tine skal ha for den nye låten sin, så det blir bra! Nå er jeg på vei til T-banen, finally! Nå har jeg fått Jonas her til å ta baggen min. Det står slave i panna på han! Neida, nei, ikke ta den av, jeg trenger hjelp. Vent, det er litt mer lenger du ned, vet ikke meg. Ja, ok. Kommer til den verste bakken, så... Neida, jeg setter veldig stor pris på det. Så når jeg kommer hjem, så skal jeg komme og bestille fra Domino's, fordi jeg er piss-sulten. Takk til Jonas, han er snill. Han er snill, ja, men det er du. Jo, takk. Han ble til og med igjen på kontoret og ble med på musikkvideoen til Tina, fordi jeg skulle det. For jeg tror, regnet ikke med at du hadde planlagt å gjøre det. Er det sant? Jeg får ikke tro det. Så du er veldig snill. Jeg er jo musiker, jeg kommer selvfølgelig skrive i den musikkvideoen. Det er jo akkurat den sjangen jeg jobber med til veldig. Og hva da, være snill? Nei, sånn popmusikk. Åja, sånn ja, men det er jo ikke musikk, dans. Du danser jo ikke. Jeg var ironisk da. Han er jo absolutt den sjangen jeg jobber med hele tatt. Jeg visste det da. Hei folkens, 100 timer senere, nei da, klokka 7, og jeg har vært hjemme i et par timer. Jeg og Camilla, vi har bestilt mat fra Domino's og spist oss mette på det. Så ja, det er oppdateringen. Det har ikke skjedd noe stort, egentlig. Så nå skal frøkene her redigere ferdig en av videoen sin, og så skal vi se ferdig filmen, og så vet jeg ikke hva mer som skal skje. Vi drev og satt på sånn her try not to sing challenges da, fordi at hun hadde vurdert å gjøre det på kanalen sin. Du hadde ikke vurdert det? Jeg trodde det var derfor vi skulle se på det, ja. Åja. Jeg vet ikke helt hva mer jeg skal gjøre i dag, men det finner ut. Sikkert bare se film eller noe, vet ikke. Og det er så deilig å komme hjem igjen, det var sånn...
det er drithyggelig på tur og sånn, det er ikke det, men det er liksom konstant bråk hele tiden, og folk som skriker og roper, og folk rundt deg hele tiden, så det er jævlig digg å komme hjem, for å si sånn. Oi, halla Elvis. Aha. Kanskje jeg skal redigere videoen vår, Camilla? Den kommer ikke ut før på fredag, den da. Dødelegge barndommen min, kan du slutte å gjøre? Hallo, støkka! Hei, Even! Har du lyst til å bli med på kjellet? Ja, Even! Ha! Glem det! Jeg er ufintøs, min kropp den er pompøs. Er vi vakker, folke makker, spyr og farget hår, og kjemmer digre lån. Så jeg tar det med meg hjem, og så koker jeg suppen. Beps, nå står dere på Mac-en min her. Oi. Men jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle si godnatt. Ja, klokka er 12:15 nå. Så jeg tenkte at det er på tide til å legge meg. Jeg begynner å bli jævlig trøtt. Det har vært en jævlig lang og slitsom helg, men slitsom på en bra måte, of course. Ok, det lyset her var jævlig irriterende. Jeg håper at dere har likt å være med på den helgen der. Jeg liker jo å vlogge. Og med greier er at jeg vil vlogge når det først skjer noe, da. Og det skjønner dere, fordi at dere har jo følt med meg på en vloggmåned før, hvor jeg bare ikke gjør noe, eller hvis det er en dag jeg ikke gjør noe, liksom, så blir det veldig kjedelig, synes jeg, da. Jeg gir ikke bare filme for å filme, men gjerne trykk en tommel opp hvis dere liker at jeg vlogger. Gjerne skriv også i kommentarfeltet om dere vil ha mer vlogger. Nei, dere trenger ikke gjøre det, for jeg kommer til å lage flere vlogger uansett, men yeah. Egentlig så hadde jeg tenkt til å på en måte lage en sånn montage av de beste øyeblikkene på Holmsbu, men... Dere kjenner meg, og jeg har lyst til å dele mest mulig. Derfor så drar jeg opp kamera hele tiden hver gang det skjer noe. Så da blir jo vloggene mine liksom mellom 15 og 30 minutter, liksom. Men, og som jeg sa da til noen flere i Nordic tidligere i dag, eller i går, eller nei, tidligere i dag, ja. Fordi han sa sånn her, ja, men du kan jo bare filme de små minuttene du, som det skjer noe spennende og sånn. Og det var da jeg liksom sa sånn at, nei, men jeg liker å dele alt, og når jeg først snakker, så snakker jeg mye. Og jeg får kommentarer fra dere om at det, som hadde skrevet som jeg ble veldig glad av. Ja, når Nelly har lagt ut en vlogg på 30 minutter, og alle minuttene er like spennende, da ble jeg sånn, åh, takk, jeg trenger å høre sånt, liksom. Og ikke skriv det nå, bare fordi at jeg nevnte det, liksom. Men gjerne vær ærlig, er det noe dere ønsker mer av? Eller noe jeg skal gjøre annerledes? Og sånn da, fordi jeg vil gjerne få feedback fra dere, og selvfølgelig blir jeg veldig glad når dere skriver... Jeg elsker deg og videoene dine, det er ikke det, liksom. Men jeg vil gjerne ha liksom kritikk da, på hva jeg kan gjøre bedre og hva jeg kan gjøre verre, la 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 la. Fordi når dere bare sier at dere liker det jeg gjør, så fortsetter jo jeg bare sånn. Mens det er kanskje noen personer som synes at jeg burde gjøre det annerledes. Sånn som for eksempel skrive klokkeslett oppi der. Skal jeg gjøre noe spesifikt i hver vlogg? Og så videre og så videre. Så gjerne komme tilbakemeldinger på hva dere synes er bra og hva dere synes er dårlig. Så ja, men tusen hjertelig takk for at dere har fulgt meg hele den helgen her. Det har vært synssykt moro å ta dere med. Jeg vil bare si en liten sånn oppdatering, og det er at jeg skal prøve så godt jeg kan å være bra YouTuber nå. Det er å legge ut videoer annenhver dag. Så jeg prøver på det. Men ikke bli sint hvis det kommer. Altså, hoveddagene mine er jo hver tredje dag. Men... jeg skal prøve nå, og jeg har gjort det nå i 2 uker cirka, og lastet opp hver andre dag. Og når det kommer liksom sånn vlogg sånn fra en hel helg, så legger jeg det opp, som dere har sett nå. Jeg la opp på mandag, jeg la opp i går, og jeg la opp i dag på onsdag. For dere da. For meg er det ikke onsdag, for meg er det søndag. Så yes, jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, skriv en tommel opp, og så snakkes vi på fredag. Hejdå!